President, nå skjer det store ting for å få en mer bærekraftig tekstilindustri, både i EU og i Norge. Og jeg er veldig glad for at Høyre i dag får gjennomslag for to viktige forslag. Det ene er jo da produsentansvarsordning, som jeg vet at statsråden har vurdert lenge, men som nå er jeg glad for at regjeringen må gjøre. Og i innstillingen i dag så argumenterer Arbeiderpartiet og Senterpartiet mot en produsentansvarsordning og heller for frivillige miljøavtaler med tekstilindustrien. Men som statsråden også understreker, produsentansvarsordning er i ferd med å komme i EU. Den bør også komme i Norge, fordi det handler om ansvarligere produsentene. Men økomodulerte vederlagssatser, det er jo en nyvinning som kommer til å kreve god utredning. Så mitt spørsmål til statsråden først er hvordan skal han nå gå frem for å sikre at det blir en god utredning, at det skjer raskt, og man ikke trenger å vente på Miljødirektoratets andre utredninger for å få dette arbeidet i gang? Statsråd Aude. President, det er viktig både å utrede og å utrede raskt, og det er viktig å ha mest mulig kunnskap om hvordan dette kan gjøres i den norske sammenhengen, og så får vi jo, som representanten Tybring-Gjedde helt riktig påpeker, veldig god drahjelp fra at dette nå allerede skjer i EU. Og Norge sitter ikke bare passivt og venter på videreutviklingen av EUs regelverk. Vi deltar aktivt i veldig mye av dette arbeidet og støtter varmt opp om den retningen som EU her tar. Så det her som på veldig mange andre felt, så ser vi at EUs grønne giv og EUs klar for 55-strategi går foran. Der kombinerer man klimahensyn med hensyn til en mer sirkulær økonomi og mer bærekraft. Og jeg kommer til å følge dette veldig nøye og sørge for at vi gjør det vi skal i tråd med det vedtaket som Stortinget kommer til å fatte i dag, og som, slik jeg har forstått, blir et enstemmig vedtak. Til mye er det. Ja, president, det er jo veldig bra om Arbeiderpartiet og Senterpartiet har snudd, og nå er med på forslaget fra Høyre om et produsentansvar og en utredning av det. Det er jeg i hvert fall veldig glad for, selv om man argumenterte motsatt i innstillingen. Men la det ligge. Jeg er også opptatt av det som skjer nå fremme både i Norge og i EU. Og en av de tingene som skjer i EU, som jeg mener at Norge kanskje bør være enda mer tydelig på i fremtiden, det er jo den debatten som er internt om hvordan man skal kalkulere fotavtrykket fra tekstilprodukter. Der er det en stor lobbyvirksomhet gående i Brussel, der blant annet er kontroverser rundt hvordan man skal vurdere holdbarhet. Og de signalene vi får nå tyder jo på at naturfibre, sånn som bomull, ull, kommer dårligere ut enn for eksempel syntetiske fibre i den klassifiseringen. Og det er jo ganske urovekkende, for det er jo det som er driveren for fast fashion, er syntetiske fibre. Det er jo plasttyper som polyester, og vi vet at det sprer mikroplast. Så hvordan skal statsråden følge opp dette? Skal statsråden være tydelig på at hele miljøbelastningen bør inkluderes i den kalkuleringen? Statsråd Eide. President, igjen så er jeg helt enig med spørsmålstiller i at man må se på hele miljøbelastningen, og det paradokset som er godt referert fra representanten Tybring-Gjeddes side er at hvis man bare ser på sirkularitet, så vil ofte plastholdige matvarer ha en høy grad av sirkularitet, fordi at man jo nettopp har tatt plast som kanskje har vært i flasker eller emballasjeplast og laget polyesterbaserte produkter. Men så kommer jo problemet i andre enden, for når disse klærne for eksempel vaskes eller enda verre destrueres, så vil jo den plasten tilbakeføres til naturen likevel. Og i den sammenhengen så kan man ofte se at rene naturfibre da vil være bedre i en livsløpssykehus. Og dette kan vi være enige om, men dette må vi jo liksom få dokumentert gjennom solid vitenskapelig forskning på hva som er best i hvilke sammenhenger. Men jeg har også hatt en rekke møter med de som arbeider med klær og sirkularitet, Freetex og andre som hjelper med dette. Og de mener ofte at også når det gjelder varighet, altså hvor lenge man kan bruke et produkt, så vil naturfibre være det beste utgangspunktet. Tybring Gjedde. Ja, president. Jeg er jo veldig glad for at statsråden sier at dette skal Norge presse på inn mot EU, fordi at det er jo et av forslagene i dag som ikke får flertall, men jeg forstår statsråden slik at det skal Norge jobbe mot. Det er et annet ganske lang merknad i denne innstillingen som heller ikke får flertall, men som jeg også håper statsråden likevel kommer til å jobbe med, og det er den bekymringen en del har knyttet til utsorteringskravet av tekstiler innen 2025. Det er veldig bra at det kravet kommer. Vi trenger bedre resirkuleringsløsninger, bedre sorteringsløsninger. Men det er også en bekymring for at det kravet vil gjøre at gjenbrukbare klær sendes veldig raskt til avfallsdunken og til eventuelt gjenvinning, i stedet for at man styrker gjenbruksmarkedet. Og det er en bekymring også fordi vi ikke har gode utsorteringsløsninger i dag som skiller mellom tekstilavfall og det som kan være gjenbrukbare tekstiler. Så spørsmålet mitt til statsråden er, har statsråden noen planer for å ivareta og styrke gjenbruksmarkedet for tekstiler i årene fremover?
Statsråd Eide. President, jeg mener at det første, altså det ledd nummer én i en sirkulær økonomikjede er rett og slett å bruke varen lengre. Og når det gjelder for eksempel klær, kan det jo for eksempel være at klærne er fine, men de passer ikke lenger på kroppen til de som hadde dem før, eller moten hadde endret seg, og kanskje noen andre vil ha den i stedet. Så det er en utrolig viktig del. Det som har lavest miljøfotavtrykk er selvfølgelig at man fortsetter å bruke det produktet som produkt før det går til en eller annen form for resirkulering. Så dette blir jo en del av det arbeidet vi nå skal gjøre, både i Norge og i samspill med EU. Altså hvordan kan man sørge for at man tar vare på varen, altså klesplagget eller tekstilplagget, stilplagget i lengre tid før man skal inn i en sirkuleringskjede. Så det vil definitivt være en del av det, og representanten Tybring-Gjedde peker også helt riktig på at de som jobber nettopp med ombruk av klær, gjerne skulle sett at man var flinkere allerede på sorteringsledd og skille mellom klær som er ment å bli brukt av andre, og klær som nærmest blir sett på som en avfall, og som da eventuelt skal inn i en sirkulær økonomisk tilnærming.